President, i dag handsamar Stortinget endelig en ny petroleumsmelding. Det er nå 7 år siden den siste ble handsama. Det er nesten ufattelig at regjeringen har klart å somle så lenge med å handsame rammevilkårene til Norges viktigste næring. Olje- og gassindustrien sysselsetter mer enn 200 000 personer, og inntektene fra norsk sokkel er på 265 milliarder kroner. Norge er en energistormakt på olje og gass, og det har vært med på å gjøre oss til et av verdens rikeste land. I Norge har det takket være petroleumsinntektene vært rom for stadig nye velferdsreformer der andre land har måttet stramme inn. Petroleumsinntektene har gitt norske politikere et helt unikt handlingsrom. Det har også vært flere gode nyheter det siste året som gir grunn til optimisme. Det er i 2011 gjort viktige nye funn både i umodne områder i Barentshavet som Skrugard og i modne områder i Nordsjøen som Aldous/Avaldsnes. Disse funnene har gitt ny optimisme i norsk petroleumsnæring og har vist at det er mulig å gjøre betydelige funn på norsk kontinentalsokkel. Det har også vist at norsk petroleumsnæring har mange gode tiår framfor seg. I tillegg er det fremdeles store områder som Stortinget ikke har åpnet for petroleumsvirksomhet. Det gjelder hele Barentshavet nord, Barentshavet øst, Troms 2, Nordland 7 og deler av Nordland 6, i tillegg til kystnære områder utenfor Nordlandskysten og Skagerrak. Erfaringer fra utvikling av norsk sokkel og fra petroleumsnæringen i andre land viser at det ved tildeling av nytt areal at nye store funn blir gjort, og at det er hovedsakelig gjennom nye store prosjekt at banebrytende teknologi blir utviklet. Dette gjelder både i oljeselskapene og i leverandørindustrien. En åpning av områder utenfor Lofoten og Vesterålen vil sette store krav både til utvinning og til beredskap. Høyre mener at norsk petroleumsnæring og leverandørindustrien vil vise seg tilliten verdig, og at det vil starte en ny teknologiutvikling som vil være viktig både nasjonalt og internasjonalt. Petroleumsnæringen har skapt arbeidsplasser langs hele kysten, og det er bare få kommuner som ikke har ansatte i denne næringen. Dersom det skal være drivkraft og tilslutning til olje- og gassutvinning, er det viktig at en tar hele kysten i bruk. Utenfor kysten av Sogn og Fjordane er det gjort store funn av olje og gass, uten at det har ført til stor aktivitet på land. Basen i Florø er et unntak fra det. Dette er svært uheldig, og det er viktig at en gjør noe med dette i framtiden. Det vil også være avgjørende for å få tilslutning til å starte utvinning av olje og gass utenfor Lofoten og Vesterålen.